Er dere? Jeg tror ikke dere klarer dobbeltmålet, ass. Nei, ikke faen, Simen. Du gjør hvertfall ikke dobbeltmålet, ass. Du kan ikke stå her og... Tre små gutter som en gang hadde en drøm. De hadde en drøm. Den drømmen, det var å dra til Bergen. Gå opp. Etter faen jeg, opp i drakten din. Ja. Komme seg opp i timen der. Og dø. Det er en drøm. Ikke gode tanker, da. Hei, Simen! Dobbel Molly! Fem til! Gjorde det ikke vondt?